Da er vi tilbake da. Skal vi ta en liten sand, eller? Ja, flott. Fredag ettermiddag, det begynner så vidt å skumre I Oslo. Det fryktelig vær. Bøtta ned med regn I hele dag, så ordentlig utrivelig. Sånn regn og 2-3 varmegrader, da det kaldt regn. Så, men I morgen har jeg meldt strålende sola på søndag også, så det jo lov å håpe på at det faktisk blir det da. Så, men det blåser I hvert fall ikke her da, det gjør det litt lenger vest på et søy, forstår jeg. Så. Men, så nå har vi bikket halv februar og vel, så det jo jeg ser at det begynner så vidt å komme også litt norske geitoster I butikken. Jeg fikk med meg det, men jeg fikk ikke handla. Så jeg ble litt inspirert I dag, og her en annen dag av det da, så jeg har tatt med meg 2 stykk, som jeg tenkte vi skulle smake på I dag da. Og de har vi jo sånn sett her. Den runde, altså for de som har spilt Couronne I sin ungdom, så heter han jo Couronne da. Det finnes litt forskjellige Couronne. Det her en Couronne de Touraine, som betyr at den kommer fra Touraine I Loire, det området, kanskje mest kjent for vin I gamle dager, og sikkert nå også. Så, men det var vel en rosévin, en fel rosévin I gamle dager, så hette det noe sånn, noe med Touraine, tror jeg. Husker ikke det, som dere ser, så den fått på seg litt aske. Og hvorfor har den aske? Ja. Du, ja, det jo liksom sånn, det ene kan jo være utsjånet, at den, jeg vet ikke om den blir penere, men I hvert fall den skiller seg litt ut, og så har asken den egenskapen at den høyner pH-en, og på den måten så får den danna, altså veksten av sopp og gjærsopp, liksom sånn går litt raskere og det jo ofte melkesopp det ikke noe sånn utpreget synlig melkesopp her men I hvert fall det som da funksjonen til asken da, så det en del geitoster som har det, den har her har det Valencé har det St. Maude Touraine som også da fra samme område har det så den andre der med, som ligger bak jo da Bouyguette. Jeg tror det sånn det uttales. Det skrifts jo noe helt forferdelig. Bouyguette. Og da blir det vel noe sånn som Bouyguette. Og romarin. Romarin, det rosmarin, og det den kvasten som ligger på toppen. Den hadde jeg et bilde av på Instagram her for litt siden. Og for den hadde sånn vanvittig fin skorpe, den ikke like fin den her da, litt ikke så markant melksoppmønster på den, men det noe så. Den her kommer fra departementet Tarn, jeg tror det heter det, I Occitanie. Som da området langs med Pyreneene, det jo det det blitt heitende nå, de har jo omkalfaltrert alle disse områder og laget større områder og hele veien fra Middelhavet og vestover nesten, I hvert fall helt til Atlanterhavet Biscaya heter Occitanie. Så der ligger Tarn, ligger litt nordøst for Toulouse, kan tenke meg det en times tid. Det en ost som blir modnet I 3 viker. Den her blir, altså den Couronne, blir modnet litt kortere, halvparten, liksom sånn 15 dager, den tenker jeg. Nok slikt, tror jeg. Så sånn nå det. Den Bouyguetten, den blir syrnet med
har som sagt stets egen kultur, altså de lager kultur, enten de søren av melk som de tilsetter, eller de bruker myse fra dagen før som de tilsetter. Slik at der ikke det noe sånn kjøpekultur da. Så sånn er noe det, og så blir den svøpt i linklede i et døgn, og så på en måte blir det fjernet, og så får den lov til å modne litt da. Liksom sånn. Og er den like god som den vakker, så er den god. Jeg har smakt den før, så det er en fantastisk fin ost da. Det er liksom sånn lys og flott lagt diskene og med fin syre og så videre. Det sier jeg før jeg har smakt den, men sånn er det nå. Det er en Couronne Touraine. Jeg blir vel laget av et ysteri som heter Cloche d'Or, altså gylden klokke eller gullklokka eller noe sånt, i Touraine. Loire, råmelk det også, altså gjetmelk, 170 gram, som vi snakket om 15 dagers, altså to vikers modning der, blir vel ystet på stort sett samme måte som Saint-Maur de Touraine, basisen, men da går det en annen form da, så får det en annen ost, eller annen form, og det blir en annen ost, ikke nødvendigvis sånn smaksmessig. Så det var nå det. Sitter foran en by i dag, jeg har lurt litt på hvilken by det er, om det er Chicago, eller om det er Miami, eller om det er et eller annet sånn. Så det er bare litt for å markere at jeg drar på tur neste vike, til dels storby. Men først skal jeg på ørkenvandring i Namibia, og så skal vi til Cape Town en tur. Om det er så mye ost, der er mye ost i Sør-Afrika, det vet jeg, men jeg tror veldig mye av den blir pasteurisert, og da daler litt interesse, og jeg har fått lov å gå på jakt etter det. Det er vel så mye annet jeg kan gjøre, men sitte på fortausrestaurant og ta med et glass godt vin, eller på vinbar og sånn, det har jeg nå tenkt å gjøre. Det er liksom sånn. Det vi drikker i dag er det her, pa, lovløs, jeg vet ikke hva den heter, kvelertak, heter den det? Skapt der Norge ble samlet. Yr nordavind og 13 grader hele året. Det minner meg om et, som den sunnmøringen er, et dikt som heter Sunnmøre, og der snakker de om at vær er det samme ved jonsok og jol. Og det er noe litt sånn det. Det er litt sånn i Rogaland også. Så en har litt sødme. Det er ganske nøytral. Dufter veldig mye eple. Men det er jo flott at jeg bruker sider, sånn jeg er vel noen veldig glad, tenker jeg. Jeg er mest av alt en vinmann, må jeg innrømme. Så det, men ikke noe galt sagt om sider. Funker absolutt best til cheddar, så sånn er det. Men skal vi ta og smake det her da? Vi kan gjøre sånn, så får vi med oss både litt ost og litt osteperler. Så hvis vi begynner med den her da, så det er jo den som er yngst, handlet i dag på Fromageri, på Majorstuen i Oslo. Ja. Oi, oi. Og se her da, hvor finne. Se her, fin og hvit. Ja, det er liksom sånn hvordan, litt sånn, ja, det er ganske... Altså, ser dere på nedbrytingen her, den er ganske bløt under skorpen. Slik at den lossner litt, og det er jo typisk sånn melkesopp som får jobbe. Den jobber ikke så veldig mye lenger inn enn et par millimeter, og så blir den litt rennende der da. Så, ja. Mm. Jeg vet ikke om jeg vet det her. Mm. Åh! Åh, sinnssykt godt. Fy søren. Mm. Mm. Det bare smelter i munnen. Flott syre. Mykje melk da. Melkesmak. Ikke så mykje annet. Ikke så geitete i det hele tatt. Åh, jeg må ha litt til det. Mm.
Ja. Sitter lenge, vet du. Grensa på om smaken er lang eller kort går på 15 sekunder. Og her er den definitivt over 15 sekunder. Fantastisk fin ost. Så det, så i hvert fall hvis du er i Oslo, så bør du ta turen. Det kan være andre som har den også, det vet jeg ikke. Men her skulle jeg hatt en sansær, altså jeg innrømmer det, og jeg har ikke sanser, men jeg har en puiffy med, men jeg synes det var tull å åpne her flaske bare for å ta en slurk eller to her nå. Så da ble det litt sider i stan, og vesentlig mindre alkohol også, så det er jo flott. Ren og fin i smaken, men ganske nøytral, som sagt. Sideren da. Skal vi prøve denne her Bouyguetten, sånn for å ta på enden, liksom sånn. Den her er litt annen konsistens, den er mer smuldrette. Dere ser at her er det også litt sånn nedbrytning under skorpa. Jabo, det er veldig ren og fin smak. Hyggelig at du er på, at du ikke helt har forlatt osten. Altså. Nydelig smak her. Litt annen type smak. Den koronen er litt mer syrlig. Baguetten, den er mer på en måte litt sånn avbalansert, litt rundere, litt, ja, hva skal jeg si, komplett. De er veldig gode, men de er begge to, men de er ganske forskjellige. Baguetten er faktisk kortere i smaken enn en Couronne, men smaker fantastisk godt det her da. Og så, som dere ser her, den er litt mer sånn smuldrette, så er det litt annen konsistens. Det kan være at produksjonsmåten da er litt forskjellig på de to, uten at jeg helt vet hva de, hvordan de lager. Men ja, fantastisk fint. De sier jo på nettet når jeg leser at det skal være litt sånn rosmarin her. Det kan ikke jeg greie å kjenne. De bruker rosmarin fordi at det vokser vilt i det området. Det er veldig mye rosmarin som vokser sånn på en måte der, så, altså i Tarn og RO og rundt der når man kommer vestover fra ja, Provence da, eller sånn å kjøre langs Middelhavet og eventuelt mot spanske grenser, eller mot skal vestover med Pyreneene og sånn, så er det tørt, litt sånn goldt, og det er mye sånn urte som vokser der iblant rosmarin. Så derfor bruker jeg det. Ja. Ja, når jeg kom hjem fra Afrika, så får jeg lett frem noen norske gjetost også, se hva som er kommet. Forløpig har jeg sett på kubosten, ja, den var gjet. Tenkte kanskje det var ku, men det var jo bildet av gjet der, så får jeg smake på den også, for å se. Så. Men det er jo tida det her nå da, for å begynne å lete frem disse gjetostene. Det går mot vår, og det er lyst, og det er lett, og det er fint, og liksom sånn, du kan lete frem hvitvin, og du kan kose deg, eller du kan ta en kopp te,
Gjør hva du vil. I dag tok jeg et glass cider, så det får gjøre nytta i dag. Så det. Ja, nei, men det var nå det. Jeg skal ikke love at vi kommer inn på sånn i løpet av neste uke, drag for torsdag, men vika der ifra. Fra Sør-Afrika, ikke fra Namibia, for da er jeg langt ute i ørkenen, så der er det ikke så godt å sende noe fra. Det blir sinnssykt dyrt i så fall, og det tenker jeg, da kan jeg lyst godt vente. Men det kan jo være, hvis ikke så er jeg tilbake når jeg er tilbake i moderlandet. Så det var nå det. Takk for i dag. Ha det så godt.